Velkommen til dypt vann, gutta. Takk, hallo. Hallo. Hei, og alle som hører på. Yes. Og vi litt takknemlige i dag også, og takker for at dere som hører på, og kommer gjerne med kommentarer på YouTube-kanalen vår også. Det er kjempekult. Ja, det er kult. Når det først vises, da, for det viser seg at noen av kommentarene blir bare plutselig borte. Vi får et varsel, og så... Ja, så bare fordufter det. Ja, ja, så det er ikke vi som sensurerer, bare så det er sagt. Nei. Det skal vi ikke ha på oss. Nei. Det er sikkert et eller annet sånt avansert filter som blir, eller som er på YouTube, ja. Vi sikkert burde ha lest om i deres retningslinjer. Nei, men jeg så på jeg sendte et innlegg også fra Norske Podcast. Nei, Gründerklubben. Eller norske podcastere var det kanskje. Ja. Ja, for der var det også en som la ut videoer på YouTube, og YouTube-kommentarene hans ble slettet, i hvert fall halvparten av dem cirka. Ok, hadde han funnet ut av hva det var, eller? Nei, så han spurte etter hjelp, ja. Så jeg følte innlegget, men jeg fikk ingen verdens notifications på det. Mm. Jeg vet ikke om det kom noen kommentarer i det hele tatt. Nei, jeg har ikke sett det heller. Nei. Da har vi gitt en heads up i hvert fall. Ja. Ja, det er ikke vi. Det er ikke oss, det er YouTube. Nei, det er YouTube. Vi vil veldig gjerne ha kommentarer. Ja. Det vil vi. Veldig hyggelig. Så fra kommentarer til uka di, Berger. Ja, skal jeg kjøre på. Kjør på. Eller vil du starte denne gangen her, Vegard? Jeg følte jeg tok hele uka sist. Og så, og uka det var ikke du som startet sist, var det? Ja, men jeg følte at jeg tok... Henrik, du må følge med på kamera, for nå har bare jeg vært i fokus. Nei, ja, da kjører vi på. Da tar jeg uka. Jeg bare følte at jeg tok uka sist, Og så overlappet dem. Men du er jo veldig glad i å prate med det, så det skjer sikkert uansett, tenker jeg. Ja, jeg tar ikke det negativt. Den uka her, det har skjedd litt av hvert. Det har det. Vi er jo med i det skjedde programmet, og der skjer det jo stadigvekk ting. Nå hadde vi hatt diverse møter, den faste mandagssamlingen, og så har vi jo samling på fredag, og så er det tilsvarende samling i dag. Ja. Og da er det jo folk som holder litt foredrag. Vi snakket jo om mandagsforedraget sist, egentlig. I dag så handlet det om The Why og prising. Prising, ja. Det var det. Så det er veldig interessant. Ja. Kult, føler dere at The Why, at det er mye innenfor det vi har snakket om, og dere har snakket om, og ja, i det hele tatt? Jeg føler at våres The Why er veldig på riktig track, da. Ja. Det gjør. Og jeg synes alltid det er gøy, da, når vi har de møtene her, hvor man ser hva de andre også har gjort. Mm. Og man sammenligner jo, ikke sant? Så ser man liksom hele veien at vi ligger ganske bra an, da. Ikke i forhold til andre, de ligger bra enn de også. Men det er ikke sånn at vi henger etter. Vi ligger veldig der vi skal være, da. Ja, det gjør vi. Vi har brukt mye tid på å definere den why nå. Så jeg føler egentlig vi har kommet frem til noe ganske bra nå, som vi i hvert fall kan jobbe videre ut fra. Så det så ut som, ja, jeg vet ikke, jeg følte at vi hadde kanskje definert den. Vi hadde definert den bra, rett og slett, da. Så når vi så liksom, ja, som du sier, vi skal ikke alltid sammenligne oss med andre, men sånn generelt da, så fikk jeg en liten feedback på at at vi har brukt litt tid på den, da. Ja, det kan vi si. Ja, men det var interessant, uten å gå for mye inn på det. Jeg hadde et møte med en som hadde med soft funding å gjøre, for å høre etter noen tips der. Så det er ordentlig også, det er en sånn gratis ressurs som vi får lov å bruke gjennom Smart Innovation Norway. Så hun kunne hjelpe til, hun hadde litt ideer og sånn, da. Men jeg skulle ta kontakt med henne på et litt senere tidspunkt. Mhm. Og så har vi jo pakka for en testperson. Ja. Så det har vært gøy. Vi pakka jo, ja, mange ble det? 21 pakker. 21 pakker, ja. Det gjorde vi på lørdagen. Mm. Ja, så vi pakka verre på lørdag. Det var gøy. Vi har egentlig holdt på med det her hele helgen, da. Ja. Kan vi si. Vi brukte fredagen på å forberede litt, handle inn litt ting som vi ikke hadde tenkt på tidligere. Så vi har liksom laget oss en sånn arbeidsstasjon, da, kan vi kalle det. Ja, så det er kult. Så har vi timet hverandre og sett hvor lang tid vi bruker på de pakkene, for det er jo veldig vesentlig, da, ut fra prisingen, da, hvor lang tid vi bruker på pakke i en pakke. Ja. Men jeg synes det har gått veldig fint. Ja. Jeg skjønte på Henrik at dere hadde gått bort ifra de redskapene dere begynte på. Ja, stemmer, ja. Stemmer. Det er jo, hva skal jeg si? Sånn er det. Ja. Ja, det var jo gøy å få laget dem. Men altså, den tanken eller ideen Henrik fikk, da, det funket veldig bra. Ja. Gjorde det. Nå har vi jo valgt før, så vi lagde jo de verktøyene her for å kunne knyte ballene mens de allerede var knøte, da, i de firkantballene.
Men så tenkte Henrik at det kan jo ikke hva skal jeg si, sprer seg så veldig da, hvis du først spretter de trådene som holder den sammen. Og det gjorde nok her. Den jo såpass pakka, så det var egentlig veldig, det var mye lettere, det var det. Det var det, ja. Noe som man sikkert kunne tenkt på tidligere også, men bedre sent enn aldri. Ja, ja, det, learning by doing. Ja, og det sparte oss jo for mye, mye tid. Ja, det gjorde det. Så. Men det jo, så ja, da har vi laget et verktøy da. Da har vi jo faktisk laget et verktøy, jeg tenker det litt kult i seg selv, det. Ja, ja. Enig. Så da får vi utfordre fantasien og alt sammen ofte da. Ja. Ja, jeg tenker det kommer bare gode ting ut av det. Ja, ja, ja. Så kult. Mm. Så ja, dritfett. Så det har jo mye av helgen gått med til da. Og så, ellers har jeg jo satt og jobbet. Så jeg har gjort en vesentlig ny ting. Jeg skrev et par punkter her i dag. Og det jeg skrev opp var YouTube sletter kommentarer, for det følte jeg at jeg måtte adressere nå, for da har vi funnet litt av det. Det andre var rett og slett planlegge i kalenderen. Jeg skrev opp, nå har jeg begynt for første gang, jeg har tatt steget til å begynne å faktisk dytte ting inn i kalenderen. Og jeg synes det helt sinnssykt bra. Og det er flere grunner til det. Ja, så kalenderen på dataen, ja. Ja, ja. Så Outlooken min, så nå bruker jeg den til, det er jo den jeg bruker til alt, men nå planlegger jeg, booker jeg tid hele tiden etter jobb også, med sånne små segmenter. Og det som de gjør, bare for å ta kort fordelen av hvorfor jeg liker det så godt, det er at når jeg da skal sette meg jobbe, så vet jeg nøyaktig hva jeg skal gjøre. Så jeg sitter ikke og titter på punktene mine med to-do-lista og finner ut, bruker tid på hva er det jeg skal faktisk gjøre nå. Det er det ene, så du vet med en gang. Det andre er at jeg har gitt meg selv en sånn tidslimit da, på å si om det er en halvtime eller en time eller hva det er jeg har booket. Så det betyr at da får du litt tidspress på det. Så er det sånn, ok, innen den timen her skal jeg være ferdig med det her. Og da jobber du mye hardere for å faktisk få ferdig det også. Og så legger jeg en pauser også da. Så jeg tar liksom sånn 5 minutter eller 10 minutter mellomrom mellom de, så jeg får liksom gjort noe annet, bare strekk litt på beina, for da prøver jeg å tvinge meg selv til å ta en pause også. Fordi det er, jeg har hørt det der i forhold til effektivitet, i forhold til, du snakket litt om det, Adria, i forhold til hvor lenge du kunne sitte og jobbe av gangen før du mister fokus, og da bør du ta den 5 minutter og gjøre noe som du synes er gøy, var det ikke det som var konklusjonen. Og så der, egentlig, da går det an å tvinge inn i pausen også, for vanligvis vil jeg jo sitte og jobbe i 3 timer, 4 timer i strekk, ikke sant, før jeg reiser meg opp, og det er jo ikke heldig i forhold til produktiviteten, sier de. Man føler jo ikke det selv, men det er sikkert masse, de har garantert det rett i det, de har sikkert gjort noen studier på det. Så da får du jo planlagt pausen også. Og den andre tingen som er sinnssykt bra, er at når jeg da ikke sitter og jobber og holder på, så har jeg en helt annen ro. Fordi jeg kan se hva jeg har gjort da, og jeg ser at jeg har vært effektiv med tiden min. Når jeg bare har det i boka, så er jeg alltid litt sånn småstresset, for jeg føler jeg burde gjort mer hele tiden. Ja. Men nå ser jeg bare sånn, shit, kalenderen min har jo nesten vært full, og jeg har gjort alle de tingene her, så er det sånn, bra. Mm. Så Sofie sa seriøst uten at jeg egentlig hadde sagt det til, tror jeg, men da sa hun bare sånn at hun merket at jeg var roligere når jeg var med. Ja, for at jeg slapper av mer da. Ja, så jeg bare, damn. Kult. Ja, det er bra. Så ja, så planer i kalenderen, det skal jeg fortsette med. Ja. Men merker jo det selv da, når man jobber, hvis, ja, si du kom hjem fra eller hovedjobben din da, og så er du sliten, og så skal du få deg mat, og så skal du skynde deg i gang med en session, og du vil få mest mulig ut av den sesjonen, og så drar du den ut i 2,5 timer. Den siste timen, den er drowsy. Den er sånn der, jeg vet ikke, jeg klarer i hvert fall ikke å få noe effektivitet ut av det. Altså, jeg produserer ikke noe bra. Nei. Det er mye bedre enn de første 45-50 minuttene, kanskje. Så jeg skulle helt sikkert ha hatt godt av noe sånt nå, jeg også. Ja. Jeg kommer litt tilbake til det etterpå. Noe ala, eller ja, ja. Det er i samme gata da. Ja, kult. Kult. Og så kan jeg bare legge til slutt, så har jeg jo hatt første fulle treningsuka på nivå. Kult, gratulerer. Nice. Takk, synes det er all right. Så bra. Ja, det er det. I dag tror jeg bestillingen til ATA gikk gjennom, for de som samler dipsbelt og litt sånt nå. Ja. ATA? Ja, det er en treningsutstyrsleverandør. Ja. Forholdsvis stor. Det savnet jeg i dag faktisk. Gjorde jeg. Et tips, jeg vet ikke om jeg ga det forrige gang. Ja. En tjukk strikk. Ja. Knyter rundt en kettlebell, og så rundt nakken. Ja. Funker jævlig bra. Ikke sant. Det er muligheter. Ja. Det er det. Nei, men det har vært bra. Det har det. Og ta jævlig rolig dips da. Så ikke blir så spredt. Ja, ja, der kan de ballene, mugne ballene bli ekstra mugne. Ja. Den er, ja, lei. Ja, ja. Men ja, nei, men det er egentlig uka det. Sånn, kort og godt. Nice. Kjører vi over til... Skal jeg kjøre? Ja. Ja. Ja, jeg har holdt på litt med den nettbutikken. Sånn som den står nå, så føler jeg at det er greit, egentlig.
Der har jeg lagt inn noen sånne tulleprodukter og bare fjernet siden igjen, så den ligger i bakgrunnen og bare venter på å bli hentet fram. Så har det vært ja, møter da, som Henrik sa, og den pakkedelen som vi har brukt helgen på. Så ja, det har gått radig denne uka her. Det har det. Men det har vært en kul uke også, og vi har fått masse bekreftelser denne uka her. Mm. Og det synes jeg er gøy. Du vokser litt på det. Ja, man gjør det. Du får den boosten, altså. Mm. Da tenker du at det er helt greit å stå her og pakke. Ja, det er noe med det. Ja. Så nei, det var uka mi. Veldig fornøyd med den, altså. Ja. Så kult. Veldig bra. Det må jo være litt deilig når man går fra på en måte, mye av den gründervirksomheten. Foregår jo på PC eller på telefon. Mm. Eller, ja, det er mye, mye online, da. Og bare gjøre noe skikkelig hands-on og aktivt og sammen og samarbeid. Og. Ja. Det må være deilig, givende. Det er veldig sant. Ja. Nesten blitt sår på hendene etter all den knytingen. Ja. Ja. Det var det. Nei, men det har vært veldig bra. Ja. Det har det. Veldig, veldig ordentlig. Det er, ja, du er jo litt hands-on nå da, Vegard. Du liker jo... Jeg foretrekker jo egentlig ja. Det. Mm. Ja. Jeg må si det. Ja. Så for meg så er det helt innenfor oss å stå og holde på sånn. Ja. Deilig å få noen sånne avbrekk, spesielt når du sitter mye med nettbutikken da, som er litt... Ja, det tar tid da. Det gjør det. Og så er det veldig... Hva heter det? Staccato? Staccato? Ja, staccato. Staccato. Kanskje. Ja, noe sånt noe. Ja, jeg er veldig usikker på det. Det er en milepæl å lære seg det ordet. Ja. Eller milepæl da, som milepæl. Jeg har sagt. Milepæl. Ja. Så har det vært den der handstand-challenge-duka ja. Da. Ja, hva synes du? Utrolig tungt. Mm, veldig. Det er det. Ja. Så er det det å jobbe med formen da. Mm. Det å presse skuldrene ordentlig. Nå fikk jeg en liten gjennomføring av deg da, Henrik Istad. Ja. Så jeg får bare fokusere litt mer på det. Jeg føler at det har gått ganske greit frem til i går. Da begynte, da går jeg opp, og så kjenner jeg det utrolig fort da, i skuldrene. Mm. Og må bare slippe meg ned. Så jeg går opp og ned en del ganger da, det gjør jeg. Så i dag tror jeg jeg var oppe 5 ganger altså. Mm. Ja, ja. Jeg må ta pause. Men ja. Jeg vet ikke, jeg får syre veldig fort i skuldrene. Ja, det er tungt. Tenk at vi skal stå opp til 6 minutter da, i løpet av en måned her. Det er mye. Det er mye også. Ja, det er litt gøy da. Det er litt gøy. Det jeg merker, det er at jeg prøver å stå, eller jeg står jo kun fritt, ja. Og jeg klarer kanskje 35, kanskje 40, jeg tror jeg har tatt 40 en gang, ja. Fritt, uten å dette ned. Men det jeg merker er at for å hente meg inn da, hvis jeg ikke har funnet balansepunktet tidlig nok, rettet meg ut tidlig nok, strammet ordentlig i kjerne, sete og rettet ut tærne, fått inn hodet tidlig nok, så begynner jeg å hente meg inn med å ta en typen handstand push-up. Mm. Og ja, da er du fucked, vet du. Ja, ja. En sånn den. Ja, det drainer det. Ja. Så jævlig med energi. Mm. Og da må du liksom, da er det opp og ned. Da er det opp og ned hele tiden. Ja. Så hvis du unngår den ene dype handstand push-upen for å hente deg inn, så er mye gjort. Ja, ja. Det er veldig sant. Men jeg tenkte på, jeg står jo mye på paralletter. Så jeg merker jeg har vesentlig bedre kontroll på de parallettene enn det jeg har på frittstående på gulvet. Så det er stor forskjell på hvor lenge jeg klarer å stå på de forskjellige. Men når jeg er hjemme, så står jeg mye på paralletter. Så hvis jeg er på trening og sånn, så prøver jeg å stå uten for å vende meg litt mer til det. For man blir jo god på det man øver på. Man blir absolutt god. Ja, det er veldig sant. Ja, man blir det. Uka til meg. Meg og André. Ja, vi har forresten da fått tilbakemelding fra en onkel som har hørt litt på podden. Ja. Om at han sliter litt med å høre hvem som er hvem. At vi har veldig like stemmer. Åja, sær. Ja, det har jeg aldri liksom tenkt på at nei. Vi har. Nei, ikke heller. Nei. Det er sin navnet vårt før Henrik. Nei. Nei, men da må dere begynne å se på YouTube da. Ja, jeg tenker det er løsningen. Ja, det er løsningen. Neida, men jo, uka til André. Ja, men kult at onkel hører på da. Ja, bra. Veldig bra. Shout out til onkel. Shout out til onkel. Ja. Jeg har jævlig mange onkler, ja. Og jeg håper alle hører på. Ja, håper jeg også. Det, jeg ble faktisk mobba for det når jeg jobbet på Jensen og Sjela, at jeg hadde så jævlig mange onkler og tanter og sånt. Nå, for jeg solgte så mye bil til onkler og tanter. Ja. Hva faen som stopper aldri å komme der? Og ingen som trodde på deg, vet du. Armark-slekt, vet du, alle er i slekt. Men, jo, jeg har hatt en bra, eller, ja, jeg synes ikke jeg har hatt en veldig bra uke. Nei, det er lov. Ja. Det er lov. Jeg liker at du starter på «Nei, jeg har hatt en bra...» «Nei, vet du hva, jeg har faktisk hatt en bra uke!» Ja, men da, blir, ja, men da er jeg i hvert fall ærlig med dere da. Ja, det er først viktig. Begynner jeg å juge litt, da, men så... Nei, vet du hva, nå skal jeg... Det er egentlig litt av temaet mitt. Ja.
ikke dårlig uke, men jeg har et tema I dag. Vi har jo det innimellom. Jeg kan ta uka først da. Gjør det. Uka vært inneholdt mye jobbing med nivå, og litt med bedre, og litt med nøyd, og litt for lite med nøyd. Og det har med prioritering å gjøre, og det har med fokus å gjøre, og det har med ting som stjerner fokus å gjøre. Men jeg har fått gjort litt med bedre, som litt moro da, for jeg har fått inn de første pengene. Jeg sendte jo fakturer for litt siden, det fortalte jeg om. Det var gøy. Sende fakturer for 17-18, jeg tror 18-19 tusen kroner. Ja, det gøy. Ja, det gøy. Fett. Og så har jeg fått inn noe av de pengene, og det må jo brukes på et eller annet, ikke sant? Så da har jeg drevet å reache ut til sånne kineser igjen. Ja. Så nå har jeg fått tilbud fra tre forskjellige fabrikker på et parti med en del yogamatter, massasjeballer og strikker, sånne resistance bands. Ja. Med logoen og sånt nå. Fordi jeg skal ha til opptur-deltakerne. Og så selvfølgelig så bestiller jeg opp et greit parti, for ellers så er det ganske dyrt å få det shippet fra Kina. Det har vi jo snakket om. Ja, det har vi snakket om. Det har vært jævlig dyrt. Altså en ordre på 100 pieces av en yogamatte, er cirka like dyr som kostnaden for å shippe. Det kanskje dyrere å shippe faktisk enn de 100 yogamattene. Oi, det ikke sant. Så du må bestille ganske mye da. Ja. Så vi ender opp med kanskje enten 300 eller 500. Og så får vi bare sette opp en, eller vi da. Jeg er alene. Yeah. Men ja, vi kan si vi. Det høres mer engasjerende ut. Vi kan fortsette å juge litt. Ja. Ja, så vi setter opp en liten nettbutikk da, tenker jeg. Ja. Og så får ut litt yogamatter og massasjeballer og resistance bands. Kult. Ja, fordi det er, hvis alt går etter planen, så er det litt butikk da. Jeg kan tjene noen kroner per matte, og så får jeg kanskje dekka opp kostene for å kjøpe det inn til opptur. Ja. Og det har jeg lyst til å få til da, for jeg har ikke lyst til å bruke penger på å tjene penger, selv om man alltid må gjøre det. Men jeg har ikke lyst til å tape penger på å tjene penger. Nei. Så bruke penger for å tjene penger, det greit, men ikke tape penger. Så det har litt av uka gått til. Og det tar jo masse tid, fordi de kineserne har mange spørsmål, og det må defineres farge, motstand, tjukkelse, materiale, om det PVC, natur, gummi. PVC jo ren plastikk, det sånn fy-fy-materiale, for det svineri I forhold til å gjenvinne og sånt nå, så man skal prøve å holde det mest mulig naturlig da. Det for øvrig, hvis man ser på sånne, nå skal ikke jeg kaste noen ut foran en lastebil her, men hvis man tenker på sånn bambusmaterial og sånt nå, man skal være litt forsiktig, fordi man sier at det helt naturlig og sånt nå, det spørs litt på hvilken sammensetning du har, om du har bambusviskose, da er det at det er syntesert da, syntesert, ja, fra... Ja, brått. Ja, det I hvert fall omgjort, så det blir syntetisk. Ja, til syntetisert? Nei, syntetisert. Syntesert. Nei, jeg vet ikke. Nei, vi la den ligge. Ja, la den det får ligge. Bli neste milepæl ja. Og lære oss det. Men ja, at du tar det produktet og lager et nytt produkt, så det blir syntetisk. Det ikke naturlig lenger. Mm. Syntetisk, da du jo gjort om til et helt annet stoff. Ja. Og da det plutselig ikke like naturlig igjen da. Nei. Men ja. Kineserne trenger å vite mye, og jeg trenger å vite mye. Priser på hva det koster å få logo på, uten logo, mer shipping, finne ut shipping selv. Og det føler jeg stress å prøve å få tak I, eller få ordnet, orkestrert shipping selv I Kina. Ja, for jeg skal akkurat til å spørre deg, altså sånn I forhold til hvor går du inn den? Har du noe, bare googler du? Og bare søker på liksom wholesale, eller hva liksom... Nei, jeg bruker bare Alibaba. Ja. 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 Mm. Jeg bare, hvis du skal kjøpe 100 stykk da, av yogamatte, det sånn at du kan da slå deg sammen med andre som også bestiller, så de fyller opp konteineren med alt mulig rart? Det kan man. Ja. Mm. Så det hadde vært lurt da, hvis det noen som har ledig plass I en konteiner fra Kina,
Men da jeg, og det får man jo vite da, man avhengig av å vite hvor mange kubik produktene tar da, når det ferdig pakket. Ja. Det står gjerne på orderen. Jeg har fått tilbud fra to stykken, og det står det på det meste. At det tar så og så mange kubik. Mm. Og, da, og noen skal ha, for at du skal kunne customize ting da, om det en hoodie eller, eller en yogamatte, eller hva det enn få logoen din på, så må du ha en sånn M, MQO, Minimum Quantity Order, på typ 500 da. Ja. Så det blir... det blir 500 massasjeballer, men da det 250 runde i naturlig eller i silikon, og så det 500 med spikes da. Sånne, det sånne baller du kan ligge og rulle på eller stå på for å øke mobiliteten din, for å få, få litt trigger point massasje. Ja. Kjekt å ha til, til både kunder og opptyrdeltagere, og bare selge en pakke da. Ja. Så da blir det 250 av hver av de da. Men ja, da, da kan du også få de i fabrikken til å regne ut fraktkostnad og bestille det for deg. Men det blir ofte veldig dyrt. De bruker, ja, han ene brukte tog, DDP-frakt, tror jeg da han kalte det. Og den havna på, jeg lurer på om det var 1400 dollar ja, på frakten. Det er ganske mye penger da, det sånn 13 000 kroner. Ja, det er drøyt. Men det er jo, det er jo 250 som blir det, 250 yogamatter, 250 baller og, eller 500 baller og 250 set med resistance bands. Og da er det den lette motstanden for å kjøre litt styrke og eventuelt ta assistanse i pull-up hvis man trenger det. Ja. Ja. Men 250 yogamatter, det er jo, det, det er jo litt plass det da. Ja, det tar litt plass. Jeg håper de ikke har rullet sammen, for da tar det i hvert fall jævlig mye plass. Ja, må point. Ligge flate. Mm. Det gjør de helt sikkert. Ja, det gjør de helt sikkert. Ja. Det, det burde gjøre det. Ja. Man fyller opp en pall med flate yogamatter, da får du ganske mange på oss. Ja. Ja. Og så er spørsmålet da, det har jeg ikke tenkt på enda, men det får vi løse hvor man skal lagre det enn så lenge da. For det tar jo sikkert litt plass, ja. Det greiene her. Ja. Så, ja, bare fyll opp boden. Fyll opp boden. Det blir, ja, nå blir det, vi har jo et ekstra soverom og litt sånt nå, så jeg ble inspirert av han, en av våre første podcastgjester, David Tovsen. Han sa det at han bestilte for sånn 100 stereoer, bare sånn litt, litt sånn brått, så kom det på, som julekveld på kjæringa, tror jeg man sier, til på dama hans. Ja. At, ja, rygger inn en lastebil da, altså med 100 stereoer, og dem skal inn i leiligheten. Ja, det er bra. Bitteliten leilighet da. Hun visste ikke noen. Ja, så Kristin, jeg er glad for at ikke du hører på podcasten akkurat nå. Men, ja, for hun vet ikke hun er det, eller? Nei, ikke enda. Hun, jeg har liksom fått tilbudet i dag, ja, okay, så jeg får ta det i morgen. Ja, det er bra. Ja. Du må alltid trykke kjøp først, før ja, du sier det. Ja, ja. Men, og så trenger vi ikke å ha det hjemme hos meg, da. Det løser seg alltid. Ja. Yes, men da, jo, da har jeg brukt mye tid på det, og på nivå. Jeg har testsmaket smoothier, laget smoothier, skrevet oppskrifter. Ja, jeg smakte på en, ja, den var veldig god. Du smakte på en, du smakte på en Chocoloco. Chocoloco, ja. Det er en ganske heavy, heavy variant. Med og god da, hva var det for noe? Banan og peanøttsmør og yes, forskjellig? Yes, peanøttsmør, banan, litt Nutella, sjokoladeproteinpulver, og det var, jo, litt sånn rå kakao. Ja. Det var det. Det er en skikkelig bulke shake, egentlig. Man kaller det egentlig ikke en smoothie, tror jeg. Nei. Det blir en milkshake. Shake. En shake. Ja, ja. Ja, ja. Det er god varme i hvert fall. Veldig god. Vi må ha noen alternativer. Ja. Mm. Så det har jo brukt en del tid på, for det tar tid å få det nøyaktig på gramma, så må du skrive det ned sånn at hver smoothie blir lik, og blir 0,4 dl, som er begerne, eller koppene. Mm. Og så skal det jo regnes da, hvor mange, hvor mye det koster å lage en smoothie. Mm. Så hvis du har 40 gram bær, hvor mye koster 40 gram bær? De kommer i 200 grams, ikke sant? Så det er en del sånn småplukk. Men det er gøy også da, ja. Da får jeg utfordre meg på matta og på ernæringsfysiologien og litt sånt nå. Ja, og prising da. Prising, yes. Ja, det har vi nettopp snakket om, dere har nettopp snakket om det.
og hvordan man skal prise og hvilke faktorer man skal ha. Og, ja. Ja, det ganske gøy faktisk. Det et sykt interessant tema. Det jo sikkert bare, i hvert fall i all hovedsak, fordi vi holder på med det vi gjør nå. Ja. Men jeg synes prising sykt interessant. Mm. Men det sikkert fordi jeg bare jævlig nysgjerrig på hva vi kan prise til. Ja, men det interessant. Og prising, og sette pris på ting, for det jo det du gjør. Altså, ja. Hvor mye det har vært. Ja. Ja, jeg setter pris på det. Setter pris på, ja. Yes. Ja, så det er egentlig uka i veldig lange drag. Men det jeg har tenkt litt på, det at det, sånn som du snakket om i stad, Henrik, det her med å styre tida si, og ikke bli styrt av andre og andre ting, og ikke minst kjemien i kroppen. Og vi har snakket mye om dopamin, og jeg vil bare snakke litt mer om det. La oss gjøre det. Ja. For det interessant, og hvordan det styrer store deler av hverdagen vår. Og for de som ikke vet det, så er dopamin, det er et hormon, det er en neurotransmitter, et nervehormon. Det er naturlig i kroppen. Det skilles ut og har vært skilt ut i kroppen i, ja, hele siden vi visste hva farer var og hva gleder var, goder var, hele siden vi var sånne neandertaler, holdt jeg på å si, ja. Siden vi kunne krabbe. Så siden tidenes morgen, da, så har vi hatt det dopaminet. Og dopaminet, det er en kjemikalie for lyst, behov, ønske, ting vi setter pris på. Litt sånn som vi snakket om nå. Og hvorfor vi skal gjøre en ting, det er også dopaminstyrt. Og det er ofte basert på at man ser fram imot det man får igjen. Altså en sånn reward-basert handling, da. Mm. Og dopaminet, det har så mange forskjellige roller. Det har også en rolle på sulten vår, søvnen vår. Masse mer enn bare det her med reward. Men det er den reward-baserte faktoren vi skal snakke litt om i dag. Hjernen belønner deg for alt som ønsker, eller alt som øker sjansen for å overleve. Så, og det har jo skjedd siden vi lærte oss å reprodusere. Så hver gang man har sex, så er det en sinnssykt stor dopaminutskillelse. Det er fordi at man øker da sjansen for å overleve som art. Og derfor er vi programmert sånn. Og det samme hvis du ser en blodig biff, da, så er det også en stor, enorm dopaminutskillelse. Det er fordi at biff inneholder mye fette proteiner, som gir en god, eller en stor metthetsfølelse, en stor metthet i seg selv. Og det er fra evolusjonsperspektivet store, viktige roller til dopamin. Det er for at vi skal overleve, spise mat, holde oss mette lenge, ha sex, reprodusere. Dopaminutskillelse. Hjernen tenker jo på sex som reproduksjon, et fett kjøttstykke som langvarig metthet, overlevelse. Hvis du har en dårlig trend, da, i hverdagen din, så vil du ta litt for mange valg basert på dopaminutskillelse. Og det er jo litt sånn i forhold til hvis du går inn i eller hvis du åpner kjøleskapet ditt, har jeg bare et litt eksempel her, og du ser det ligger et kjøttstykke, da. Og så ligger det en sjokoladeplate rett ved siden av. Og så tar vi som regel, hvis man ikke er veldig klar over det, bevisst og viljesterk, så tar man sjokoladeplata. Man blir styrt mot sjokoladeplata, fordi den gir størst utskillelse av dopamin. Det er lysten og ønske og belønninga. Størst utskillelse på kortest mulig tid. Mm. Og det er sånn vi er programmert, da. Ja, det er bare å se på, hvis jeg bare får skyte inn, i forhold til når du snakker om sex også, da, det med at det dopaminkikket der, det gir deg, hva skal jeg si, et insentiv om å faktisk finne deg en partner og reprodusere deg. Ja. Men, hva da med alle som velger da å sitte hjemme og dra på noen greier på TV-en, og så nappe løken da?
banke biskopen, dra i håndtralla, hva enn du har lyst til å kalle det. Greia ja, er bare at, ja, greia er bare at da, da, hva skal jeg si, bypasser du jo egentlig arbeidet da. Så du, du lurer jo egentlig hele greia, så bare får du en sånn, så får du en dopamin release da. Rask glede. Ja, og da havner du med fort i en sånn ond sirkel da. Da vil du ha det dopaminkicket enklest mulig igjen da. Og da, det krever litt mer å faktisk, ja, gjøre det såpass oppegående at det er noen som faktisk vil ha deg over lengre tid da. Så da kreves det litt mer jobb da, enn å bare dra det i buksa. Ja, det er veldig sant. Ja, det er det der med at du, du tar ikke lenger overlevelsesbaserte valg i livet, men heller blir en addict da, til, ja. Til nytelse, og da kortvarig nytelse, kanskje, hvis man liksom setter på en porno for å nappe og komme fortest mulig. Det, du, det er som regel, eller er det ikke det? Jo. Ja, jeg skal se. Være, nå må se hele handlinga. Ja, Vegard. Ja. Tar halvannen time på Vegard og ordner det her. Men ja, så onanering er egentlig sjokoladens, eller hva blir det? Sexens svar på sjokolade i kjøleskapet. Yes, ja. Mens en ordentlig ligg er biffen som drypper av deilig blodig saft nedover tallerken, rute over tallerken. Ja, nice. Ja, yes. Ja. All right. Neida. Men eller jo da, det er jo, det er jo ja, fine, fine bilder på det, fine analogier. Så nei. Fy faen, dårlig vet. Ja, du tok litt langt med analogier, men fair enough, fair enough. Fører til krav til mer stimuli. Hvis man tenker at man bare skal ta de raske, raske dopamin rewards hele tiden, og da hvis du, hvis du velger de korte veiene, raske, de snarveiene til å få utskillelse av dopamin, så blir du avhengig av de, og du klarer lenger ikke, du klarer ikke lenger å velge de som krever litt mer og gir deg kanskje en mer ektefølt nytelse og da en enda større reward i form av både dopamin og andre ting da, som kommer etter at du har skilt ut dopamin. Ja, for det er jo ofte når man velger den der litt tyngre greia som du vet er riktig for deg, det er ofte når du velger den at du sitter igjen med en virkelig god følelse etterpå. Ja. Det er jo bare, og det går jo egentlig på det meste da. Bare du vasker huset, så sitter du med en skikkelig god følelse etterpå. Du får jo dopaminkick bare av det. Dra på trening, disse tingene. Mm. Så, og du får jo sikkert et dopaminkick. Altså hvis du ser en film også, så regner jeg med at du får noe dopaminkick der også. Yes. Men hvis du har, hvis du har valgt å ditche trening for så å sette på en film da, så får du jo et dopaminkick der også. Men du sementerer jo inn dårlige vaner da. Ja, det gjør det. Ja, ja, det er sant. Og det er alltid en hva skal jeg si, en lett løsning, og det er jo sånn med alt her i livet, snarveiene er som regel ikke de som gir deg mest i lengden da. Og det moderne samfunnet er jo bygget opp sånn at alle skal tjene penger på vår dopaminutskillelse. Mm. Hvis du ser på selskaper i dag rundt omkring i verden, og opp igjennom, bare ta sukker da, fra gammelt av. Det er jo å skille ut masse dopamin når du spiser sødme. Det er jo ikke noe tvil. Du har reseptorer som sitter i magen og bare venter på at karbohydrater skal treffe det, lande ned i magesekken, og så skiller de ut masse. Og da blir du avhengig da, av det greiene her. Sukker har jo vært likestilt med gull omtrent for veldig mange. Det var jo en stor valuta før i tida, å trade i sukker og bruke sukker for alt det var verdt. Ja, sant. Men i dag så er det mer fokus på plattformer, sosiale medier. De utnytter det for alt det er verdt. Sosiale medier, jeg vet ikke om dere har tenkt på det, eller jeg har ikke tenkt så mye på det, men jeg tenkte på det nå når jeg gjorde litt research for det her. At Facebook og disse plattformene vi har nå vokst opp med siden midten 2000-tallet. Ja, det er vel noe sånt. Noe sånt nå. De har gått fra sånne nyhetsfeed som har vært kronologiske, hvor du liksom fikk opp det som hadde skjedd sist, og så lenger og lenger tilbake i tid. Ja. Og så har det jo gått over til algoritmer da, for da har man funnet ut at det fungerer bedre for å trigge mer,
Altså mer engasjement. Engasjement, ja. Ja. Og ja, holde din attention span lengre på plattformen. Ja, feede på det du liker. Feede på det du liker. Ja. Finn ut av hva du liker, og servere deg den neste tingen som du sitter og venter på hele tiden. Du itcher etter å se på den neste tingen. En ny post, ny like, ny share, ny like. Og det samme gjelder jo videospill. Du har leveler, du har ranks, du har altså du får gaver, du har hva heter det, sånne der in-game stores som du kan kjøpe ting, få nye ting. Og alt det her trigger jo da dopamin release. Og det er nettopp det som er den der snarveien. Det her er ting som ikke krever noen ting av oss egentlig, ja, bortsett fra hvis du er en super pro gamer da krever det noe for å oppnå noe. Og da er det nok den oppnåelsen når du har på en måte, si du er dritgod i Fortnite og har vunnet turnering, det er det den ultimate dopaminreleasen, ikke det nødvendigvis det å spille i seg selv, men for veldig mange andre så er det å sette seg ned og spille som er releasen av dopamin. Ja, fordi spørsmålet da, for dopamin releasen din, den avtar eller jo mer du gjør den samme tingen? Altså jeg har hørt som et eksempel, kokain, det gir en helt syk sånn dopaminutskillelse, men det har hørt at du bruker opp dopaminlagret, så etter hvert så får du ikke effekten av det. Så da må du vente på at det bygger seg opp igjen da. Men er det sånn, men øker du toleransen din der? På like linje som hvis du på en måte ser på, hvis du spiller et spill da, som eksempel ditt var da, så si at du får, du ikke er en pro-gamer, og så får du får en del dopamin da, bare av å faktisk spille spillet da. Mm. Vil det avta etter hvert, at det begynner å dabbe? Jeg tror ikke for at det her er noe fakta, men jeg tror det er litt av grunnen til at man ofte blir litt lei et spill også, hvis man spiller veldig lenge. Ja. For da har man fått samme oppgaven, fått samme releasen gjentatte ganger. Men hvis man er en pro-gamer, så strekker man seg hele tiden lengre, og man setter seg et nytt mål, og sånn er det i livet vårt også. Ja. Det er en grunn til at man higer etter det neste store, neste milepæl, sånn at man ikke mister momentet da. Mm. Og det er en direkte kobling da, ved å se på dopaminutskillelse og våre avgjørelser og handlinger i livet generelt. Med tanke på akkurat det vi har snakket om nå, med å være, altså planlegge dagen sin, være effektiv, produktiv, få mye ut av dagen sin. Og da er det noe jeg har lyst til å teste med meg selv, for jeg har følt nå den uka som har vært nå, at hadde ikke jeg vært så distrahert av, og nå snakker jeg ikke bare om Facebook og Instagram, men om dopamin utskillelser. Det kan være digital underholdning, som er Netflix, det er YouTube, musikk, junk food, alkohol, porno, musikk, skrev jeg igjen. Jeg vet ikke hvorfor det. Skal få frem det. Jævlig mye musikk. Men ja, det er sånne ting som alle de her utskiller jo en eller annen form for dopamin. Mm. Og tar kanskje litt mye tid da, av en hektisk hverdag. Sånn som junk food. Det er ikke alltid du trenger junk food. Hadde du spist en, da blir det mye biffsnakk da. Nå hadde du spist... Biff er bra den. Ja, hadde du spist en... et måltid da, jeg skal drite i å bruke ordet biff, men et måltid som har høyt fettinnehold og høyt proteininnehold, så hadde du holdt deg mett lenger. Du hadde ikke tenkt å kanskje ta den ekstra mellommåltid eller neven med potetgull da. Som kanskje hadde gjort deg litt mer produktiv også, fordi du får ikke den crashen, du bruker ikke tiden på å handle din, plukket opp av skuffen. Det er mange sånne små faktorer som spiller inn her da. Så jeg har litt lyst til å ha en challenge på det greiene her. Vi trenger ikke å ta det akkurat nå, og det blir vanskelig da, fordi vi har våre jobber litt på sosiale plattformer. Mm. Men en sånn dopamin detox, jeg har sett en fyr på nettet gjøre det, ja. Og han hadde etter, det var en uke på dopamin detox, sinnssyke resultater i forhold til produktivitet, og det å sette pris på ting, ja. Og være til stede og nyte det man har, altså inntrykk i hverdagen. Han var fokusert, og han var god venn, fordi at den tiden når han kjeda seg da,
Så i stedet for å se på Netflix eller YouTube, så kanskje han ringte en kamerat, facetimet en kamerat og snakket med, det, med han da. Ja. Eller dro på og besøkte familie med dem. Altså, hva, hvor mye er han kuttet ut da? Han kuttet ut det å kunne se på Netflix og høre på musikk. Ingen sosiale medier. Ja. Så slette TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat. Slette alle disse appene. Ja. Ingen digital underholdning. Ingen musikk. Ingen junk food. Ingen alkohol eller andre droger. Ingen porno. Og så da ingen musikk igjen da. Fordi det står tomt. Ja. Men det må jeg bare si en ting da. Jeg har nevnt det før også på podden. Men det ble veldig lenge siden. Men jeg hadde en sånn runde. Bare med sosiale medier. Ja. Og jeg merket ekstremt stor forskjell. Fordi da kuttet jeg ut Facebook, Snapchat. Og jeg tror jeg hadde fortsatt Instagram. Men det var ikke noe jeg brukte noe sånn veldig mye. Nei. Men jeg mener jeg hadde en, jeg er litt usikker. Men i hvert fall alt som på en måte ga meg varsler, ja, slettet jeg. Og da, telefonen min, det var det som var så artig, fordi jeg trengte ikke å ha med meg lenger. Det gjorde ikke noe med jeg glemte telefonen inne når jeg skulle gjøre noe sånt, for jeg ventet meg helt annet. Nå, hvis jeg går ut av huset nå, og jeg ikke har telefonen i lomma, så føler jeg meg naken. Mm. Ja, det er jo nesten limt fast i lomma, jo. Ja, så det var helt rart, så det forandret seg helt, og da visste jeg at det, alltid når det skjedde noe på telefonen, så var det faktisk fordi noen ville ha tak i meg. Ja. Så det var ikke bare sånn random varsel som bare var der for å ta oppmerksomheten din, det var faktisk noen som ville ha tak i meg. Mm. Så det var utrolig, utrolig deilig. Ja, men da tok du begynte jo med det her igjen, fordi du trengte når vi startet med det vi startet med. Ja, jo, altså både... Du føler ikke et behov for å starte med det igjen, liksom, eller? Nei, overhodet ikke. Altså, grunnen til at jeg lagde Facebook igjen, det var egentlig ene og alene fordi jeg skulle kalle inn til lovefest. Ja, stemmer det. Ja, det var faktisk derfor. Og da hadde jeg ikke tenkt til å bruke Facebook noe mer etter det. Men så bare, ja, så blir det litt tungvint da. Vi hadde brytegruppa, og så er det liksom sånn, ah, man kan jo ikke laste Facebook, da kan vi ha en gruppe der, så kan vi prate sammen der, liksom. Ja. Jeg bare, Så det blir jo han der jæveren som gjør det litt mer tungvint for alle andre, da. Men så etter at jeg hadde opprettet det for den lovfesten, da, så ble det bare til at, ja, fuck it. Men jeg bruker det ekstremt lite, det er mest egentlig bare for å prate med folk, da. Så jeg prøver å være veldig bevisst på å ikke scrolle så mye og bruke så mye tid på det. Men jeg merker Instagram, det er egentlig tidstyven min nå, sånn av sosiale medier. Ja. Men jeg sitter jo bare og ser på det samme skripet der om og om og om igjen nå, så jeg trenger ikke det litt. Nei. Så jeg tror jeg hadde gått av en sånn ny detox. Ja, men jeg tenker at det trenger ikke å være permanent, og det kan det ikke være heller, tror jeg da, fordi vi har ting som skjer der ganske ofte. Men da kan man ha et annet forhold til det etterpå kanskje. Men en detox på en uke, det tror jeg kunne vært sunt. Ja. For han sa det litt sånn som deg, at du føler den du føler den der friheten, og at du ikke trenger, altså du har ikke den der, det blir nesten som om du har et sånn halsbånd, eller hva heter det, et bånd som drar i deg, lenker deg fast, for at du er på vei ut døra og spør, nei, jeg kan ikke dra herfra uten, altså det blir jo det blir samme som snusboksen, det er en avhengighet. Ja, det er en avhengighet. Ja, ikke sant? Det var samme følelsen. Ja, men det var samme følelsen jeg hadde. Nå kommer snusen opp igjen, Vegard. Neida. Men det var samme følelsen jeg hadde der også. Da. Så når jeg gikk ut døra, så var det et eller annet... Jeg følte meg naken der hvis jeg ikke hadde med meg snusboksen. Ja, man gjør det. Ja, og det er akkurat det samme med telefonen. Tenk så tomme lommene våre blir da, når vi fjerner snusboksen, telefonen. Kanskje vi har ikke nøkler lenger, fordi det har sånn kodelås på døra etter hvert. Så må fylle lommene med steiner da, etter hvert. Ja, for må ha den tyngden, liksom. Nei, men jeg tenker at det er en ganske kul idé. Jeg er veldig klar for å prøve det. Jeg bare tenker sånn på en nyhetsdel nå da, som vi har holdt på med nå, og ikke se på VG. Ja, hvordan er det gått? Ja, det går jævlig bra. Jeg ser nesten aldri på det, liksom. Nei. Det har bare blitt, ja, det har blitt en kalde vane da, for meg. Altså, jeg er ikke inne og titter på, jeg scroller ikke HA VG lenger, liksom, som jeg gjorde før. Nei. Aldri. Det er, så jeg vet jo egentlig aldri hva folk snakker om da. Det er litt morsomt. Ja. Robin og han, Bjørn Einar på jobben min, han, de sier alltid altså. Ja, Vegard har ikke fått med seg uansett. Så det, så det har blitt en greie da. Men det er litt gøy. Men ja, men man får jo, det er jo egentlig et verktøy for oss som er sosiale, fordi da kan du spørre noen da. Ja, men kan du fortelle meg hva som skjedde? Hvis det er et eller annet som har skjedd, og de spør, ja, har du fått med deg, Vegard? Nei, men kan ikke du fortelle meg? Så får du en samtale ut av det, og så kanskje du får høre det på en litt mer interessant måte enn å bli presentert på PC-en da. Ja. Sånn, altså. Da finner du ut om de faktisk vet hva de snakker om da. Klarer vi å gjenfortelle. Om de leste overskriften eller gikk inn i artikkelen. Ja.
Men ja, ja, du får ja, han hade en negativ konsekvens. Han det var en tysker som jag så på YouTube som gjorde en sån dopamin detox. Mm. Och det var att han kedade sig lite. Och när han körde bil så hade han livet för han hade inte musiken där då. Ja, för det märker jag, det blir en svær grej för mig för jag hör på ljudböcker och jag hör på YouTube videor och podcaster och sånt där, men det är väldigt matnyttigt för mig då. Ja, jag vet inte om det ska det, det är ju digital underhållning. Så ja. Det skal jo egentlig sløyfes. Ja, det skal en det. Uke. Men ja, men jeg tenker på lydbøker. Fordi hvis jeg mener jo at hvis jeg faktisk hadde sott og lest en bok, så mener jeg at det hadde vært 100% innenfor. Det hadde. Er det da digital underholdning? Eller hvis det, eller det spørs kanskje hva slags bok var da. Ja. Men jeg hører jo ikke på underholdningsbøker. Det jo ikke det jeg hører på. Jeg hører på ting for å lære meg det. Mm. Så vi får definere linjene litt da. Vi får definere det litt ja. Da. Ja. Og så tror jeg vi må forberede de hjemme på det også. Ja. Eller ikke du da. Sorry. Klåse på Vegard her og zoome der. Kan du zoome med den nobben der? Nei, nei, jeg kan ikke. Bare kommer smyger med sånne stikker. Ja, det litt ufint, beklager det også. Ja, det var litt skarp. Det så typisk meg å være skarp. Ja. Nei, men det hadde vært en kul greie å få til. En annen ting jeg har lyst til å si om det her da, det at det kan være lurt. Det jeg har ikke lyst til å kalle det en hack, fordi det høres så teit ut, men det kan være et tips da, til de som hører på, i forhold til hvordan man skal se på, eller hvordan man skal håndtere dopamin-release og forholde seg til det, fordi det er egentlig ikke noe veldig mange forholder seg til. Man bare gjør en ting, og så vet man at da føler jeg meg digg etterpå. Mm. Det er ikke, den der kjemien, den er ikke veldig langt frem hos folk da. Men hvis man er litt bevisst på det, og føler at kanskje man ikke får noen moment da, av å gjøre det man gjør i hverdagen sin, og bli bevisst på akkurat det her med at det strevet man har, om det er sånn som vi holder på med masse forskjellige greier, eller om det bare er hverdagen da, som går i ett, og man har ting man skal gjøre hele tiden, at det er prosessene, at man setter pris på prosessene, så når du kommer i gang med en prosess, så skal du gi deg en liten, altså det er den handlingen da, som skal gi deg en liten utskillelse av dopamin, at du skal være fornøyd bare du setter i gang med noe, at det ikke nødvendigvis alltid er målet som skal gi deg litt release, for det er veldig mange som kun har øynene sine på målet, og så kanskje man ikke oppnår målet sitt, og så får man bare den der failure og crash dopamin release crash da. Eller dopamin release failure. Og ja. det er ikke bra det heller, for da skuffer man seg hele tiden, skuffer man seg selv hele tiden, og gir seg selv ris da, i stedet for ros. Og man kanskje mister selvtilliten og havner i en sånn negativ spiral. Så at man har fokuset på det å faktisk starte hver dag, starte med en ting, og så virkelig, ja, kanskje det beste tipset er å virkelig ønske det. Jeg hørte litt på han Tom Bilyeu, og han sier det at det er det viktigste han gjør, å virkelig ville noe, og gå inn med all sin kraft i det han gjør hver dag. Og så får på en måte, ok, kanskje han ikke klarer så mye den ene dagen, men han vet at han 100% vil det han gjør. Han 100% jobber for målet sitt, men det er ikke alltid han klarer å oppnå det han skal gjøre hver eneste dag. Men den der å gå inn da, og gjøre, om det er at du skal gå en tur rundt blokka hjemme da, en gang om dagen, eller to ganger om dagen, eller en gang i uka, så står du opp, og du virkelig forsøker å gjøre det, og hvis du av en eller annen grunn er syk eller sånt, så har du i hvert fall gått ut døra, og så har du kanskje kommet halvveis da, men da har du i hvert fall gitt 100%. Ja, for det er noe med det å faktisk da, gjøre det da, så ikke man sier det selv, nei, da så føler jeg meg litt shabby, og så gidder jeg ikke. Gå ut, gjør det til en vane, og tross den der the inner bitch, for den, så ikke den tar over. Men så jeg hørte også Ed Milet snakke om det i forhold til det med å feire delmål også.
Ja. For å rett og slett for å trigge et dopaminkick. Så å feire det underveis, sånn at man følte at man fikk en god følelse da, så du var på, følte at du var på riktig vei. Og det føler jeg også et godt tips, for det er som du sier, at man setter seg et stort høyt mål langt der fremme, og så har du liksom ikke delmålene dine da, sånn spikere, at man tar seg ikke tid til å feire det, og der jo, det har vi snakket litt om. Ja, ja, det tror jeg er veldig viktig å gjøre faktisk. Veldig ja. Viktig, vi har snakket om det flere ganger også. Og så er det det med at det er nødvendigvis ikke alle som har lyst til å ha disse store hårete målene, har ambisjoner om å ta over verden. Liksom. Det er faktisk noen som lever da, og har en hverdag hvor kanskje det å reise opp av sofaen da, er det de må prøve å få til. Og det å ha fokus på at de tingene der skal anerkjennes av deg selv, det er jævlig viktig. De der små tingene, nå sier ikke jeg at det å komme seg opp av sofaen er jævlig stort, men for noen da, som kanskje av ulike årsaker ikke har lett for å gjøre det, så er det det der å faktisk ville det, og anerkjenne det når du får det til, og anerkjenne det når du i hvert fall har gjort ditt beste. Det er det der vi har snakket om, disiplin, og hentet litt inspirasjon fra stoismen. Det der å møte opp hver dag snakker vi om. Og det er jo rett og slett det da. Når du faktisk møter opp, så skal du få lov til å gi deg selv en klapp på skuldra. Og det vil også igjen trigge et eller annet dopamin-release. Og hvis du klarer å bli avhengig av det da, hver eneste dag, og møte opp og gjøre det du skal gjøre, så er det en bedre addiction enn å sette sprøyta med heroin, eller ta den stripa med kokain, eller spise stripa med Netflix. Stripa med Netflix, eller stripa med RedTube. Ja. Ja. Ja, det er Pornhub. Ja. Pornhub ja. Ja, har de så lange filmer der? Ja. Det er en god blanding. Si meg helt ærlig her, så ja. Ja, det er bra. Ja. Men ja, det ble litt satt ut. Nå glemte jeg helt hva jeg skulle si her egentlig. Ja, men ja. Vi har vel kovret dopamin ganske bra i forhold til belønningssystemet. Nå bruker vi dopamin reward veldig mye, men det er et belønningssystem som har eksistert i veldig mange år. Bare for å kort oppsummere det, så er det det er designet for at vi skal kunne overleve, og overleve i generasjoner. Og da er det viktig å behandle det litt deretter, ikke kun behandle det som det har blitt programmert de siste årene, med å at det er en svakhet hos mennesker som blir utnyttet av andre mennesker for å tjene penger. Så at vi anerkjenner den der reptilhjernen vår, yes. og tenker på at vi skal gjøre ting som gjør at vi kan overleve, og overleve godt da, ja. I generasjoner. Det er jo det vi har lyst til å gjøre. Ja. Absolutt. Ja, da har jeg bare tenkt på det med, som vi snakket om, at dopaminen fader da, over tid. Når vi tar, som kokain, at du tar en dose, og tar det samme dose neste gang, så blir det ikke, føler du ikke like bra da. Nå sa du når vi tar kokain. Ja, jeg skal akkurat si det. Skal jeg korrigere, eller skal jeg ikke gjøre det? Sa jeg det? Ja, du sa det. Jeg mente ikke det. Tenkte, det var bra at man får lov til å roe inn den. Ja, det var bra. Ja. Ja. Nei, men jeg tenkte altså, samme trening da, ja. For der vil du hele tiden bli bedre, ikke sant? Etter hver eneste treningsøkt så gir du litt mer enn det du gjorde sist. Eller i hvert fall jeg vil jo si at du får til litt mer da, for hver eneste gang. Og du vil jo alltid, altså vil det fade da, eller vil du hele tiden få sterkere og sterkere dopaminkick, eller i hvert fall like bra da. Ja. Du setter jo høyere mål da, ja, du gjør jo det, så du streber hele tiden etter noe litt mer. Det blir litt som å gå tilbake til dataspillet da. Hvis du ikke møter opp på trening og stagnerer, så blir du lei. Da detter da. Men hvis du alltid møter opp og gjør jobben, så vil du alltid ha en progresjon. Og så etter hvert så må du kanskje variere for ikke dette helt da, at du må gjøre noen nye øvelser. For veldig mange går fast i samme treningsprogram, treningsmønster over 10-12-14 uker. Og så blir man jo drittlei da.
så må man bytte ut noen av de øvelsene, kanskje kjøre noen supersett i stedet for å kjøre vanlig sett. Og ja, og kroppen vender seg jo til det. Yes, ja. Og det handler om å gå ut av, det er liksom når vi går ut av komfortzonen litt, der det er de største forandringene skjer. Mm. Det er når kroppen endrer temperatur, forandringene skjer. Det er når pulsen øker, forandringer skjer. Det er når musklene blir belastet, forandringer skjer. Så det er jo hele tiden å endre litt på faktoren da, som gjør at ting endrer seg. Mm. Ja. Veldig kult med treningssenter, for jeg føler det er en sånn sykt bra analogi på veldig mye i livet. Og det er jo altså, når du starter med en gang du starter på et treningssenter, så er det jo pain hvis ikke du har et, hva skal jeg si, spørs hvilket nivå du er på fra før, men hvis jeg tenker at du er på et veldig lavt nivå, er lenge siden du trenet, nå skal du bare komme deg på et treningssenter for å begynne å trene igjen, ja. Så er det jo litt snikrille av det der, ja. men da er det jo, da er det tungt. Og det er ikke sånn at jo, du får en dopamin-reward når du kommer deg ut derfra, når du er ferdig da. Ja. Men den terskelen for å komme deg på det treningssenteret, den er høy da. Ekstremt høy for mange. Og da tenker jeg jo, altså, men når du da er, hvis du bare kommer deg gjennom, si de tre første ukene da. Mm. Hvis du kommer deg gjennom de tre første ukene, og du konsekvent drar på treningssenteret tre dager i uka, så tror jeg at det begynner å, at den terskelen begynner å bli mye lavere, og at da begynner du å komme inn i den der rytmen, at du begynner å føle at du har litt mer overskudd, og du begynner å komme deg litt inn i zona da. Og da får du mer, da får du en mye bedre følelse. Det er lettere å komme deg dit, ja. Og du får en god reward for å komme deg dit. Det er jeg helt enig. Og da vil du til slutt ende med å faktisk få dårlig samvittighet da, når du ikke drar på trening. Ja. Du velger å bli hjemme i stedet, så sitter du der og da blir du skuffet over deg selv da. Mm. Fordi ja, da har du blitt en vane da, å dra på trening. Mm. Så da... Den er kjip. Ja, den er kjip. Men tenk litt i forhold til det med vaner også, da, at det, altså, i forhold til treningssenteret, da, hvis du ser på en ny vane som du skal tilegne deg, da, jeg kan ta en som jeg har tilegnet meg nå siste året, og det er det med å stå klokka 5 på morgenen på hverdager. Jeg har ikke gjort det før. Jeg vil kalle meg selv et B-menneske uten tvil. Ja. Sånn, for jeg, før så, i helger og sånn, jeg sov jo, jeg kunne sove lenge da, for å si det sånn. Ja. Og så stå opp for meg 5 da, det var helt utenkelig. Og, men det er bare noe jeg bestemte meg for å gjøre, å starte med. Og det var pain til å begynne med, for jeg klarte ikke å legge meg tidlig nok. Men etter hvert da, så er det sånn, så, nå er det nesten effortless å stå opp 5. Om det er 5, eller om det er 6, eller om det er 7, altså det er ikke, det spiller ikke så stor rolle lenger da. Det har egentlig bare å si når man legger seg. Men greia var at det var pain i starten, og så blir det bare lettere og lettere og lettere, og nå er det en vane da. Så alt som det jeg tenker da, er i forhold til, hvis man ser for seg hvor er det, hvem har du lyst til å være om så lang tid? Og hvilke kvaliteter er det du har da? Og hvis du skal være en effektiv person som driver med, ja, diverse business, og du liksom, du er en high achiever, da kan du ikke sove til klokka 8 på morgenen. Det funker bare ikke da, i hvert fall ikke i mitt hode. Så da må du utnytte dagene enda bedre. Mm. Og vanligvis så står vi opp kanskje 6 da, fordi vi skal på jobb. Men da er det jobben som styrer at du skal opp klokka 6, det er ikke du som styrer det. Men hvis du står opp da, i min verden da, så har jeg lyst til å i hvert fall stå opp tidligere for å få en tidlig start på dagen, og få mer effektivitet ut av det. For de timene jeg tar fra kvelden og legger på morgenen, vesentlig mer effektive. Mm. Så det er bare noe jeg har sett for meg, at det er en del da, av den jeg har lyst til å bli. Og ok, da starter jeg med det. Og da blir det helvete i starten, men så blir det bare lettere og lettere og lettere. Og da får jeg også en god følelse når jeg da er i, altså når jeg ser at ok, denne uka her så stod jeg opp 5 hverdag. Når jeg har gjort det de siste 3 ukene. Tommel opp, kjempebra. Føler du det var sjukt bra da. Ja, faen. Så, men det er det der med å starte et sted, altså akkurat på treningssenter, det er drittungt når man starter, men se for seg hvor er det man har lyst til å ende opp, ta en av de kvalitetene som du ser for deg 5 år, 10 år frem i tid da, og begynn å tilegne deg nå. Jeg sier ikke at du må stå opp klokka 5, det var riktig for meg da, men det kan være mange andre ting også, men at man begynner å gjøre det da. Mm. Så ja, bare trosse den der startgreia, vite at det er helvete i starten. Ja. Det her er så fremst at du kommer litt lenger enn det at det er tungt å stå opp fra sofaen. Mm. men uansett hvor man er hen i løpet da, at man i sitt eget løp, at man faktisk velger ut en ting i forhold til et ideal da. Ja. Det tror jeg er ekstremt viktig. Og da komme seg over den der første kneika da. Mm. Og så skrive den i, at det her skal jeg få til. Og så kanskje... Som vi snakket om da, ta noen delmål. Mm. At man, hvis man er vant til å stå opp klokka 8, stå opp klokka 7 da.
Og så vil du si at da spiser du opp en mer time av kvelden. Du legger det en time tidligere. Mm. Og så står du opp en time tidligere. Og så kanskje tar du klokka seks hvis det å stå opp tidlig du har lyst til å gjøre, fordi at du hører at det gir mening for deg. Og det kan være på mange forskjellige grunner da. Det har vi også snakket om det før, at du får gjort mye på morgenen, og du får kanskje tatt en treningsøkta da, som vil gi deg de helsefordelene og de effektene som booster deg gjennom dagen. I stedet for å ta treningsøkten om kvelden, som gir deg ingenting om kvelden da. Mm. Eller de gir deg noe om kvelden, men de fordelene trenger du egentlig ikke om kvelden. Nei. Hvis du skal slappe av etter å ha kommet hjem og gjort det du skal, så trenger du ikke økt konsentrasjonsevne, du trenger ikke... Ja, det er kult med godt humør da, det er jo ganske ordentlig, men det er konsentrasjon og fokus og sånt, og det er ikke like mye verdt da på kvelden. Nei, det er veldig sant. Gjøre ting som er verdifullt for deg, som gjør at dagen din blir litt bedre, og det er de atomiske rutinene da. Egentlig designe dagen din, ja. For at den skal bli best mulig, ja. For at du skal vinne. Ja, og da er du inne på det med å skrive opp noen ting da. Skriv opp én ting da som du skal gjøre dagen etter. Bare start der, eller skriv opp to ting, eller tre ting, eller hva enn som passer deg. Men ikke for mye da, for nei. Da blir det den der failure-greia, og så, ja. Og så får du ikke dopamin-kick. Nei, ikke sant, for hvis du skriver opp én ting, og du kan sette check på den, så er det en liten release. Bare se på den. Det er en grunn til at vi fortsetter med challenger. Ja. Det er en grunn til at vi liksom har tatt 8000 push-ups, og så bare, vi kjører på nytt da, med en ny challenge. Og sånn har vi gjort nå 4 runder. Ja. Det er 4. runde nå. Ja, vi har gjort mye, ass. Ja. Ja. Det er jævlig kult, ja. Det er fordi at vi får noe igjen for det, både fysisk og den der kjemisk. Ja. For hver gang vi tar den der check-in i gruppa vår, vi har en messenger-gruppe, og da trenger vi ikke Facebook. Vi trenger ikke Facebook for å kommunisere egentlig, kan bare ha messenger. Mm. Og så vet alle at André har tatt handstanden, og da blir Henrik påmint at shit, det må jeg gjøre, og Vegard også. Den er fin den faktisk. Ja. Og så gjør man det, og så yes, gjennomført. Ja. Så vi kan faktisk fortsette med det altså. Ja, definitivt. Jeg er med på det. Det tenkte litt på i forhold til vaner, altså når man begynner med en ting også, så det dopaminkicket, sånn som jeg har hørt for eksempel Jordan Peterson beskrive det, at det basically sementerer vanene dine. Så det du gjør også, du får en feedback til, som du også selvfølgelig var inne på, André, så du får en feedback tilbake til at det du gjorde, det var riktig. Mm. Ja, så gjør mer av det her. Og hva er det du vil gjøre mer av da? Vil du gjøre mer av å sitte og se på Netflix, eller vil du gjøre mer av å gå og trene og komme deg i en fysisk god form som faktisk har ganske mange fordeler da? Mm. Altså, hvis man ser på det da igjen da, se på deg selv frem i tid, hvor er det du vil være hen, og finne ut hva det er du har lyst til å gjøre. Men det kommer til å bli helsike å starte med å vri om på de vanene. Og det er akkurat som hvis du har havnet i en... Alle har sikkert hatt perioder på jobbene sine. Noen har det sikkert, og noen kommer til å få det. Men hvor det er jævlig trått. Du er i en kjedelig stilling. Det er en periode der kanskje ikke skjer noen ting. Og du begynner å merke at nivået ditt synker. Og da er du... Og det er sånn... Du blir lat som faen. Fordi det er nesten ingenting å gjøre. Mm. Og det er jo ikke nødvendigvis din feil. Kanskje du ikke får mer å gjøre heller. Fordi ditt og datten, hvordan det er lagt opp. Men casen er bare at du gjør nesten ingenting. Selv om det kanskje ikke er din feil, men du gjør nesten ingenting på kanskje et par, tre uker. Skal du begynne å brått få en effektiv dag, hvor det virkelig brenner, så er det bare lykke til. Det kommer til å bli dritsliten, og det kommer til å være et helsike for deg. Mm. Så det igjen da, er at starte da, med å bare, hvis du hele tiden presterer på et høyt nivå da, på jobben, du er på banen liksom, du gjør ting hele tiden, og du jobber hele tiden på et høyt nivå, da er det ikke noe problem. Du liker å være på det høye nivået også. Så det er egentlig bare, hvor er det du velger å være en? Mm. Men man må jo starte, hvis du er jævlig lat, da, er på det lave nivået, så må du hele tiden jobbe, du må jobbe hardt i starten, for å komme deg igjen. Og så merker du ikke noen forskjell i starten. Det er vel liksom den der skuta som man har tatt, eller den der Boeingen, den der passasjerfly som du snur 3 grader snuta på når du skal ta av. Så skulle du egentlig til Los Angeles, men du hamner langt bort i Filippinene. Fordi du snudde snuta 3 grader da. Ja. Så det sier litt om, i starten så merker du ikke at det skjer ting, men bare den der små vanene, til slutt så vil det ha store konsekvenser for hvor du er og hvor du vil være. Ja, helt klart. Sant. Men jeg merker også det med vanene selv, da, at innimellom så har jeg ekstremt produktive uker, og da merker jeg bare det brenner i meg for å gjøre mer. Da. Jeg har bare lyst til å bare kunne ønske det var mer å gjøre. Og så har du noen uker da, hvor det er sånn,
Kanskje jeg fikk en litt treg dag på uka. Siden kanskje jeg var på, det ble litt for mange øl på lørdagen da, så ligger jeg hele søndagen også og er utslitt etter det. Så jeg får ikke gjort noen ting på halve lørdagen kanskje, pluss da hele søndagen. Mm. Og så kommer mandagen da, så er det liksom kanskje litt små ørska ennå faktisk da, etter den der lørdagsrunden. Ja, ja. Og da har du fått en jævlig dårlig start på uka, mm. og da er jeg litt nede der, og da merker jeg at det blir litt tungt å komme i gang, da komme i flyten igjen. Så det er noe på en måte man må prøve å etterstrebe da, å holde litt her oppe hele tiden. Ja. Og det betyr jo at det, de tingene kan du jo gjøre da med... Man kan jo være sosial og gjøre sånne type ting også, bare at det skjer noe da, at man ikke slenger seg ned og bare ikke gjør noe, mm, hvis ja. Det gir mening. Ja, ja absolutt. Gir mening. Alright, ja. Skal vi gønne på neste uke? Kjøp på. Ja. Neste uke, da blir det å prøve å unngå disse dopaminfellene, og så være enda mer effektiv. Kanskje jeg skal, eller den uka her da, som kommer nå, ja. Men neste helg, så jeg har lyst til å prøve å spikere uka, sånn som du har gjort, for det hørtes veldig kult ut. Ja. Gjør det. Ja. Det vil anbefales. Gjør det. Det anbefales. Det vil ikke anbefales. Jeg vil anbefale det. Du vil anbefale ja. Det. Det er så bra. Ellers så er det å fortsette med våre nye prioriteringer, ifølge prioriteringslista til meg og Espen. Og det er jo både å få vært med på et prosjekt som dere er med på, og fortsette å få inn restaurants, sånn som vi jobber med nå for tiden. Og så blir det å få bestilt da til bedre, sånn at jeg har opptur matter og strikker og sånn til neste runde. For den runden som går nå går frem til 18. desember, mm. og så er det ikke noe før andre uka i januar da, mm. med opptur. Ja. Fett. Så nei, kort og godt. Kult. Ja, det er bra. Vi skal vel lage en presentasjon til den fokusgruppa som vi skal dra og besøke nå til søndag. Yes. Det skal vi. Og vi skal jo på julebord til lørdag også, så ja, kanskje skal, greit ja. Å ikke dra den helt ut den kvelden her. Vi får se. Ja. Vi skal være helt rødt. Nei. Hvor tidlig må dere dra? Skal være der halv ett, er det ikke? Ja. Jo. Ja. Så det tar vel brått... halvannen time å kjøre. Ja, det gjør vel det. Fra 11. Ja, så ja. Det blir ikke til 3, for å si det sånn. Nei. Det gjør det ikke. Så ja, det blir å jobbe det da. Og så har vi jo en testperson også, som tester produktet vårt. Mm. Kult. Og det får vi også tilbakemelding på, forhåpentligvis, slutten av uka. Ja, det blir jo i så fall søndag, da, for vi ja. Ga det jo på søndag. Ja, ja, for det er en ukes... Rasjon, holdt yes, jeg på å si. Ja, det er det. Ja, stemmer. Så det kan hende dra seg ut neste uke, men jeg står liksom og tripper litt allerede nå da, for mm. å høre hva han syns. Mm. Vi har jo fått litt små tilbakemeldinger, alt da, det har vi, og det er positivt. Kult. Men det er liksom det å stå foran han og prate med han og bare se. Se følelsene. Han, ja, se følelsene, det er viktig, det er det. Det er det. Ja. Så får vi se da om man har lyst til å fortsette med de pakkene eller ikke. Så det er veldig spennende. Mm. Det er det. Kanskje dere har første kunde? Kanskje? Ja, det var det veldig gøy. Ja, det er litt kult. Ja, ja. Ja. Fader, altså, det er noe jeg ser for meg det. Jeg bare føler det at nå, etter han har prøvd den her, så vil han fortsette med det her. Og det kommer til å utvide seg fra oss, det er jeg ja. Sikker på. Deilig, mener. Fortsett ja, ja. Å føle det. Ja, ja. Mm. Ja, skal jeg føle. Det bare ser jeg for meg hele tiden. Ja, bra. Jeg vil begynne å gjøre det, ja. Ja. Det er vel egentlig det for noe som jeg vet om. Det er møte ja. På fredag da. Ja. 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 Det er jo, blir jo mye av det samme hos meg også. Vi skal jo med fokusgruppa, da får vi en ny testperson i fokusgruppa, så skal vi ta med litt fôr tilbake fra den testpersonen. Yes. Så det blir ålreit. Ellers er det jo ja, møte på fredag, og så skal jeg holde på med litt andre greier. Det blir jo den presentasjonen selvfølgelig, må vi gjøre, og så... Ja, så har jo noen andre små ting. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre denne uka, eller om jeg rekker det, vi får se. Men det er jo typ sånn cap table og sånt, i forhold til hvor mange eiendeler man har, når man ser for seg finansieringsrunder, og man begynner å tenke litt på de tingene der etter hvert ja. Så at man har det klart. Og så må vi begynne å se på noen pakkemaskiner etter hvert, og litt div da. Men først og fremst kanskje få en prøve å forbedre den pakkeløsningen vi har ja. Så det også skal vi se litt av det på da. Det går på tid. Tid, ja. Tid, hele tiden, alltid forbedre tida. Moro at dere fikk forbedret masse i helgen da. Ja. Det var kjempegøy. Ja, det gikk veldig fint. Så det er jo, det er litt som den McDonald's-filmen da, eller ja,
hvor de stod og tok tiden på alt og flyttet bare centimeter liksom, på forskjellige utstyr da, for å få det til å gå så effektivt som overhovedet mulig. Da. Mm. Så det er litt sånn vi må holde på egentlig. Ja, ja helt klart. Så det er kult. Ja. Det er det, altså. Veldig moro. Ja. Men ja, så antingen så er det handstands. Yes. Det er bra. Bare kjøre på. Bare kjøre på. Ja. Alright. Ha en fin uke, vinden da. Vinn uka, ja. Ja, det skal vi gjøre. Ja. Mm. Takk for i dag. Hei, jo. Ha det. Ha det.